Kjære Martin, tusen takk for at jeg ble invitert til årets Utøya-leir. Jeg ringte til Martin allerede i februar, for det har skjedd noen år. For at jeg har blitt invitert i begynnelsen av juli, når hele familiens ferie har blitt lagt. Og da har jeg vært irritert og sagt dere må invitere meg før, slik at jeg kan legge hele familiekabalen, sånn at det stemmer med Utøya-leiren. Så sa han at han var ikke interessert i å ha meg, ja. Og Tord, altså rådgiveren min, han spurte han, nå er du sikker på, han var ute med deg, og sånn, så kan du ikke, skal du ikke invitere Anniken, ja? Nei, så sa jeg bare, Martin, det kommer til å bli noen forfall, da har du behov for en dame. Du, jeg kommer til å bli reserve. Nei. Så traff jeg han på sommerfesten til stortingsgruppa, og da sa han, du, Martin, sa jeg, nå har jeg bestemt meg for å reise. Nå er tiden ute. Nå har jeg bestemt meg for å reise på ferie på fredagen. Alt er lagt med familien og svigerforeldre og alt sånt der, så nå må du ikke komme etterpå. Men det er greit. Så kjører jeg ned til hytta, vet du, og det tikker inn en sms. Ikke fra Martin selv, da, for han tørte ikke å ringe. Men du ringer via kontoret og spørte, kan du være så snill og komme på Utøya? Så tusen takk for at jeg får lov til å være med deg. Det er ingenting som er som Utøya-leiren. Det er det viktigste politiske verkstedet i Norge. Og når jeg kom inn her og så støvlene, jeg hadde med meg to støvler i dag. En høyrestøvel som var min, og en høyrestøvel som var mannen sin, min sin. Så jeg var litt uheldig før jeg skulle komme. Og da kom jeg på den historien da det var like mange folk i salen. Og da, det var forbudt å sette sko inn der. Og bare låte ha sko ytterste gangen. Og dere så jo selv, det var ganske fullt. Og da var det noen som var ganske sinte for at det ble satt sko der. Og da var det noen under en sånn innledning som det her, som tok alle skoene og plasserte en hev ytterst. Kan du tenke dere 1500 sko i en sånn hev? Og man måtte gå og finne en og en. Men jeg skal bare si dere, det er et av de beste minnene jeg har fra Utøya. Jeg bare sier dere, dere er våte, dere er kalde, men dere kommer til å huske på dette som noe av det beste som har skjedd i deres liv. Da jeg ble med AUF, så var det en del av foreldrene dere som drev å planla dere. Alle var ikke helt planlagt, men hvis dere går hjem og spør hvorfor ble jeg født, så handler det stort sett om private valg som foreldrene deres tok eller ikke tok. Men det handler også om politikk. Det handler også om politikk. For det er sånn at de som er født mellom 1985 og 1995, de er flere enn de som er født mellom 1975 og 1985. Og grunnen til det, det er at på 70-tallet, rett etter jeg ble født, så begynte kvinnene å jobbe. Norske kvinner var blant de som jobbet minst i hele Europa, så begynte de å jobbe. Og etter at de fikk barn, så var de hjemme 3 måneder. Det var ikke barnehageplass før man var 3 år. Og det var ikke SFO. Det fantes ikke SFO. Jeg og andre måtte gå hjem med nøkkelen rundt halsen, for vi var ganske små. Og det førte til at det ble så vanskelig for mødrene å kombinere jobb og unger, at de begynte å få færre barn. Så fikk vi en likestillingspolitikk. Gro Harlem Brundtland ble statsminister. Vi fikk 1 års fødselspermisjon. FRP stemte imot hver eneste utvidelse. Vi fikk SFO. Høyresiden stemte voldsomt imot. Og de er fortsatt imot. Så fikk vi barnehager, som mange advarte imot og sa at det var skadelig for ungene å gå i barnehage, var omkvedet fra høyresiden. Men den likestillingspolitikken har så ført til at det har blitt født mye flere barn, og dere er flere i deres generasjon enn det som er generasjonen før dere. Det er resultat av vår politikk. Den politikken har FRP vært imot. At Norge er verdensmester på likestilling, det skyldes ene og alene venstresiden, og det skyldes ene og alene at vi alltid har et statsarbeiderparti i Norge. Og så har vi også verdens beste menn. Det er ingen som tar seg så mye av ungene sine som den norske mann. Og det skyldes. Og det skyldes blant annet at vi har noe som heter pappakvote i fødselspermisjon. Og det ble foreslått av en som var leder av noe som heter et mannsrolleutvalg. Det var Jens Stoltenberg, den gangen han var AUF-leder, så foreslo han pappakvote. For han sa at hans generasjon med menn ville ta et helt annet ansvar. FRP er fremdeles imot. De mener at det skal være familien selv som skal bestemme dette. Ja. Da familien selv bestemte dette, så var det under 10% som hadde pappaperm. 3%.
Nå det 90% av de som har rett til det bruker pappapermisjon. Og det gjør jo at vi har et helt annet forhold mellom barn i Norge og deres fedre. Fra 1. juli utvider vi pappakvoten til å bli 10 uker. Det skal vi være stolte av, og det et langt skritt fram i forhold til likestilling. Og så det sånn at FRP sier at det diskriminerende at vi har pappaperm, at dette må man bestemme mest selv. Men i hvert fall så det sånn at fedre som ønsker å være mye sammen med ungene sine, de blir faktisk mer diskriminert i arbeidslivet enn kvinner som ønsker det. For man tenker at ja, du vel ikke så opptatt av jobben eller så opptatt av karriere, for du vil jo bare være hjemme med ungene dine. Så faktisk det sånn at pappakvoten fungerer som en rettighet for norske menn, som gjør at norske menn får den friheten som de ønsker, nemlig å ta ansvar for sine egne barn. Jeg stolt av den nye generasjonen innvandrere som ønsker å ta likestillingsdebatten inn i minoritetsmiljøer. Den unge generasjonen med minoritetsmenn har en helt annen forhold til søstrene, kusinene, mødrene sine enn det som var generasjonen før. Og jeg overbevist om at gamle og tradisjonelle kjønnsroller, det skadelig for de som skal vokse opp og gjøre suksess i Norge. Hvis man har oppdratt til å slå øynene ned, hvis man jente med minoritetsbakgrunn, når eldre menn snakker til deg, så det ganske vanskelig å klare seg på et jobbintervju. Hvis man har hjemme blitt oppdratt til å se ned på jenter som får barn utenfor ekteskap, altså vil man mistrives litt og ikke klare seg like bra i norsk arbeidsliv. Derfor er jeg overbevist om at det som til beste for ungdom med minoritetsbakgrunn, det å lære mer likestilling på hjemmebane. Det norske likestillingseventyret har nemlig kommet så mye lenger enn alle andre land. Det norske likestillingseventyret, det handler ikke om Askeladden som fikk kongsdatteren. Det den norske virkeligheten. Det handler om alenemoren som fikk kongsønnen. Så langt har vi kommet. Vi tar ikke et eneste tilbakeskritt. Og derfor så... Derfor så utfordrer jeg Mani og hans generasjon til å ta den samme kampen som det Jens Stoltenberg gjorde. Gå foran og kreve likestilling for sin generasjon. Jeg overbevist om at det til interesse for min generasjon.